Hjertelig velkommen til denne episoden av Pod Britannia, en podcast fra britispolitikk.no. Kan man ta for seg innlighet, åndelighet, britisk landsbyliv, provinsliv, store og små spørsmål om hverandre i et eneste sveip av et forfatterskap, og oven i kjøpet være kvinne i 1800-tallets England? Det kan man. Navnet er George Eliot. Vi skal ta for oss hennes forfatterskap i dag. Jeg heter Øyvind Brattberg, og jeg er her sammen med Tone Selbo, professor i allmenn litteraturvitenskap her ved Universitetet i Oslo. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Tone, vi skal begynne et sted i denne fascinerende kvinnens liv, og da er det jo ofte klokt å begynne med begynnelsen, nærmere bestemt hvor hun kom fra, hva som var starten på det. Kan du ta oss med til West Midlands og barndommen til George Eliot? Ja, hun het jo ikke George Eliot, det var jo et pseudonym. Etter sigende så tok hun det pseudonymet fordi hun var opptatt av George Sand, den franske forfatteren, som også tok et herrenavn, men hun het altså Mary Ann Evans. Senere kalte hun seg Mary Ann i ett ord. Født 1819, døde i 1880, og hun begynte først å skrive etter farens død. Men som barn så bodde hun på landet i en liten landsby utenfor Coventry, og så... Og hun var veldig glad i faren sin, veldig knyttet til faren sin. Han var en sånn litt sånn stout estate manager, en slags godsforvalter, og en praktisk mann, og vi finner den mannstypen flere steder i forfatterskapet hennes også. Moren døde tidlig, Mrs. Robert Evans, som hun ble kalt den gang. Hun het egentlig Christiania Pøsen, og faren het altså Robert Evans, og... Mary Ann fikk ansvaret for å ta vare på og drive husholdningen på mange måter, så hun sto faren veldig nær. De var flere søsken, men det var hun som på en måte forvaltet husholdningen etter morens død. Og så, da hun ble litt eldre, så skulle hun jo ha videre utdannelse, så da flyttet de inn til Coventry, hun og faren, og fikk seg et sted der, rett utenfor Coventry, hvor de kunne se liksom, kirkespirene fra Coventry, fra vinduene, sies det. Og en av de tingene som da skjedde var at hun var jo et spesielt barn. Hun følte seg annerledes. Hun fikk mye oppmerksomhet fra lærerne fordi hun skrev veldig godt. Var et intellektuelt barn, og intellektuelle barn er jo ofte litt på siden. Og så pleide hun å gå til kirken med faren på søndagene. Faren var også det som heter, hva var det det heter igjen da? Sidesman heter en som går rundt med kollekten rett og slett etter gudstjenesten. Men en dag skriver faren i dagboka si at gikk til kirken i ettermiddag. Mary Ann did not go to church. Nei. Det var en dag i 1842, 2. januar, og det utløste en krise mellom dem. Hun skrev et langt brev til han, hvor hun var villig til å bryte med ham, eller det var et veldig sårt brev, hvor hun gjør rede for at hun kan ikke tro på det dogmatiske i de kristne dogmene. Men hun er opptatt av religion, hun er opptatt av moral, men hun distanserer seg fra kirken. Det blir ikke noe brudd, de inngår et kompromiss, og hun er veldig sånn, rørende egentlig, for hun går med på å bli med en gang i uka, og da beskriver hun et sted hvordan hun sitter og ser på liksom, utskjæringen i kirken og tenker på sine egne ting mens presten snakker. Det er jo, her er det jo noen fascinerende tema på rekke og rad i det som du tegner opp, den barndom som du tegner opp. En oppvekst i West Midlands med en godsforvalter som far. Det gir jo noe av et innblikk da, i et fremvoksende klassesamfunn, og et klassesamfunn i endring, som har vært... provinsielt og tradisjonelt, men som merker industrialismens nye tid på pulsen, så å si. Og hun har både en intens
familiær tilknytning, og samtidig så får hun også innblikk i veldig mye av det omkringliggende, det som foregår også av intellektuelt liv og av tänkare och vetenskapsmän och så vidare. Det måste ha varit lite av en virvelvind att växa upp i. Ja, alltså man ser ju spår från samtidens Coventry i den stora romanen som heter Middlemarch. Men samtidigt så är det väldigt få detaljerade beskrivelser i Middlemarch, men man ser någon tydliga spår, bland annat Coventry var ju en textilby. Det kommer litt inn i Middlemarch også, at det en fremvoksende industri, og så var det en strid at Coventry hadde akkurat fått to nye sykehus på begynnelsen av, jeg tror det var 1831, så hadde det kommet to nye sykehus, og hele den medisinske disputten i Middlemarch, hvor det kommer en ny lege til denne lille byen, som heter Lydgate, og han har veldig store ambisjoner på vegne av faget sitt medisinen, men blir jo motarbeidet av the establishment, og han prøver for eksempel å forhindre at en døende pasient blir gitt et stort glass brandy på, for å liksom kurere hjertet, og det klart ettertiden har jo gitt ham rett at det kanskje ikke den beste måten å kurere et sviktende hjerte på, sånn at man ser samtidens diskusjoner, både politisk, i de valgkamper som blir holdt, lokale valgkamper, man ser lokale uenigheter, man ser for eksempel diskusjonen om jernbanen som skal komme, det jo veldig viktig tema, både i sånn rent reelt historisk på denne tiden, men også i engelsk litteratur fra denne tiden, den diskusjonen dukker også opp. Og så det jo samtidig en fiktiv by, ikke sant? Altså hun er opptatt av The Middlemarch. Altså det finnes jo flere byer i England som har Middlesbrough, mange av dem i hvert fall, og Middlestown, Middlesbrough, men det finnes ingen av middelbyene som også har March som siste navn. Det finnes en by som heter March i Cambridgeshire, men som sagt, det en by som på en måte henter opp noe av dette allmenne provinsielle, og undertitelen på Middlemarch jo A Study of Provincial Life. Mm. Men hun begynte jo ikke å skrive skjønnlitteratur før hun flyttet fra Coventry-området, fra The Midlands og inn til London. Vi skal vende litt tilbake til det litterære, og det vel ganske tydelig at måten George Eliot bruker egen oppveksterfaring og det omkringliggende, det fungerer jo godt som realistisk litteratur, hvor du ikke trenger å dykke ned nødvendigvis i all dets vesen, men har etablert en veldig solid kunnskap om samfunnet slik det så ut, og nok til å kunne stille opp et egnet handlingsforløp, rett og slett. Så det vender hun jo tilbake til med disse erfaringene. Men hun reiser til London etter farens død, og da har hun rukket å bli nesten 30 år, og det er da hennes eget liv som offentlig intellektuell etter hvert tar form. Hun har fått en kjempegod skolering, etter sigende også fordi faren mente hun ikke var vakker nok til uten videre å kunne giftes bort. Et grundig innsyn i både stor litteratur og mange sider ved det britiske åndsliv. Og så tar hun på et vis sats og vil selv bli forfatter. Ta oss med til 1850-tallet og hva som da skjer. Hun kommer til London i 1850. Og så har hun jo blitt introdusert til intellektuelle kretser allerede i Coventry via en familie som heter Bray, Charles Bray, som hadde et slags sånn fritenkerkrets og introduserte henne til samtidens skrifter. Og via Charles Bray så traff hun også George Henry Lewis. Og han jo en interessant fyr, for han var nemlig allerede gift med Agnes. Og det var ikke han som hadde gått fra Agnes, men det var Agnes som hadde vært utro med han ganske tidlig med en nær familievenn. Agnes får da fire til slutt med denne vennen til George Henry Lewis og bor sammen med han, men fortsatt gift med Lewis. Og så blir George Henry Lewis og Marianne et par. Og hun flytter inn, og hun regner ham som sin ektemann, hun omtaler ham som sin ektemann, og hun får etter hvert også et veldig godt forhold til i hvert fall et par av sønnene hans. Men det er klart, dette ble ikke sett
nådig på i samtiden. For selv etter viktorianske standarder, og det var jo innført en ny skilsmisselov rett før, som gjorde det litt lettere å skille seg for eksempel, så var dette ukonvensjonelt, for å si det mildt. Han ble aldri skilt, men de levde sammen som et ektepar, og det sies jo at hun aldri selv aktivt inviterte folk hjem til dem, men de holdt en slags sånn litterær salong, eller en intellektuell salong, på søndag ettermiddag, hvor det kom filosofer som Herbert Spencer og andre store navn. Og Lewis var filosof, og han var litteratur- og teaterkritiker. Og de drev jo begge en utstrakt tidsskriftvirksomhet og skrev, og hadde et arbeidende og kjærlig fellesskap, så vidt jeg kan forstå. Ut av dette fellesskapet så springer det et svært arbeid som litteraturkritiker og essayist og slags samtidskommentator nærmest gjennom hennes mange artikler på 1850-tallet. Og så debuterer hun selv som romanforfatter mot slutten av det tiåret når hun nærmer seg 40 års alder. Og det er da hun tar i bruk pseudonymet. Hva var bakgrunnen for det? Ja, altså jeg vet ikke egentlig hva bakgrunnen var annet enn at hun levde jo allerede et ukonvensjonelt kvinneliv. Og hun var jo først med bok nummer to, som var den store romanen Adam Bede, som kom i 1859, at hun trådte fram som George Eliot, altså at hun... Kvinnen bak pseudonymet. Den første boka som kom i 1857, som er tre fortellinger, heter Scenes of Clerical Life, den var jo masse spekulasjoner rundt hvem har skrevet denne. Og det er jo en lang historie som blir for komplisert å ta opp her, men det er jo da en av hennes bysbarn, eller en litt sånn håpløs type. En lykkejeger. En lykkejeger i aller høyeste grad, som antyder, er jo mer enn antyder, at det er han som er forfatteren. Så dette tar lang tid før dette blir oppklart, og jeg tror til å begynne med at det passet henne godt å kunne få lov å skjule seg, og det hører jo også med til historien at hun hadde jo håpet at blant annet en av halvsøstrene hennes, altså faren hennes hadde vært gift før, skulle godta det ekteskapslignende forholdet, fordi hun selv visste hvordan det var å liksom være litt sånn halvveis inne i en familie når ens far inngår et nytt ekteskap og får en ny familie, da måtte de første barna flytte et annet sted. Men hun får ingen forståelse. Og det er først etter at hun dør at broren, som var veldig dominerende, for eksempel godtar, eller først etter at Lewis dør, at godtar George Eliot som den hun er som voksen og moden forfatter. Så hun tar dette herrenavnet, George Eliot, og blir fra da av en offentlig intellektuell, fra og med Adam Bede, og så kommer det store gjennombruddet med Adam Bede. Fikk gode anmeldelser, men Middlemarch er jo hennes store verk. Og da har det gått ytterligere et drøyt tiår, ja, og det er omtrent parallelt med at Charles Dickens går bort, og det er jo regnet litt sånn symbolsk blant de som sier at Middlemarch er av de største britiske romaner, og George Eliot er dermed også av de største britiske romanforfattere, at det er noe symbolsk i at hun tar over stafettpinnen på et vis etter Dickens. Og Dickens beundret henne jo. Han kom jo på besøk til dem ved St. John's Wood, der de bodde. Han gikk jo bort da før han fikk oppleve hennes store gjennombrudd. Så de hadde en viss kontakt, George Eliot og Charles Dickens. Det er en enorm roman, Middlemarch. Kan du, hvis du kort skulle oppsummere den, og kanskje samtidig si noe om hva som har gjort den så sagnomsust i britisk litteraturhistorie? Ja, altså den, det er jo en svær roman på en 800 sider eller noe sånt, og den følger den unge og vakre Dorothea Brooke, som velger å gifte seg med en mye eldre vitenskapsmann og prest, Edward Casaubon, som alle mener er helt håpløs. Og det er han på en måte også, men George Eliot er jo ute etter å vise at alle mennesker i denne romanen har på en måte noe det er verdt å lytte til. Dette ekteskapet går ikke spesielt bra. Han dør, og så ender det da til slutt med at hun gifter seg med hans unge slektning. Og det har jo mange ikke vært så veldig fornøyd med, fordi at Dorothea Brooke, hun skulle på en måte utføre noe på egenhånd. Det gjør hun i og for seg også. Hun er en veldig, veldig interessant kvinneskikkelse, nettopp fordi hun,
hun en som ønsker å ta del i Middelmarchs sosiale liv og hjelpe til. Men så har vi da en annen parallellhistorie som knyttet til denne legen Lydgate, som også inngår et ulykkelig ekteskap med en flørt, en kvinne som heter Rosamond. Så vi følger disse parallellhistoriene, og Lydgate og Dorothea blir også gode venner. Så vi får på en måte en slags kollektivroman, en slags historisk roman, om et provinssamfunn, og de kampene som liksom utspilles der. Men vi får det ikke via storpolitiske hendelser. Alt som heter politikk, historie, moral og så videre, det utspilles i det mellommenneskelige. Så det George Eliot gjør, det at hun gjør på en måte noe av det Balzac ønsket å gjøre, også i sitt store verk La Comédie Humaine, den menneskelige komedie, nemlig å fortelle den historien som historikerne har forsømt. Så i så fall så det kanskje mer en sånn, hva skal man si, en sånn mentalitetshistorisk utforskning av hvor viktig det historiske når det kommer til uttrykk i mellommenneskelige forhold. Og hun utforsker jo også denne tanken om sympati, som veldig dominerende i samtiden, og som Dickens også veldig opptatt av. Og der har hun jo lært fra Adam Smith, blant annet. Og dette her, denne tanken om fellow feeling, altså medmenneskelighet, medfølelse. Og hun skriver jo også et fantastisk essay som heter The Natural History of German Life, hvor hun har dette uttrykket, the extension of our sympathies. Altså, hva det litteraturen kan gjøre? Hva det romanen kan gjøre? Jo, kunsten kan gjøre? Jo, den kan hjelpe oss til å utvide vår evne til sympati. Det er ikke lite. I form og framstilling så høres jo dette ut som en som ganske typisk 1800-talls storroman, og i det britiske tilfellet viktoriansk roman. Absolutt. Med samfunnsomveltninger og begivenhetsrik kontekst omkring, og så det samtidig et rikt persongalleri, mye mellommenneskelige relasjoner og utvikling og så videre. Er hun typisk på denne måten, eller det bestemte trekk som særpreger George Eliot, som gjør det ikke bare spesielt dyktig i form av håndverk, men kanskje også annerledes originalt sammenlignet med 1800-tallets øvrige store? Altså, det et interessant spørsmål hvis jeg kan liksom gå litt rundt og si at hun fikk jo et stort navn i sin samtid, og man så på henne som en stor fornyer eller forvalter av romankunsten og skjønnlitteraturen. Men hun var også irriterende. Hun ble kalt for Queen George, for eksempel. Det var ikke rosende ment. Det var liksom understreket. Hun var litt pen, hun var litt sånn dominerende, alt det en kvinne ikke skulle være. Og så utforsker hun en sånn spesifikk tid i denne romanen, og en klassisk, på mange måter, realistisk romanforfatter. Men hun hun er jo også, har jo en veldig sterk fortellerstemme i romanen, som henvender seg til leseren, så det en type sånn didaktisk tone der. Altså hun ønsker å si oppdra på en måte, man merker jo i positiv forstand, vil jeg si, moralisten George Eliot. Hun opptatt av det humanistiske samspillet, utforske hva gjør oss til bedre mennesker, hvordan skal vi leve sammen. Og Kosabon jo et godt eksempel på det i denne romanen. Altså fram til han og Dorothea har vært på bryllupsreise til Roma og kommer hjem igjen, så tror jeg nesten enhver leser vil tenke, han helt håpløs. Vi helt på parti med den unge og pene Dorothea, og vi syns Kosabon helt håpløs. Og det han på mange måter også. Og så snur hun perspektivet. Så kommer de tilbake til Lowick, som en liten landsby da i nærheten av Middelmarch, og så åpner hun kapittel 9 eller 10, og så sier hun, etter at de kom tilbake, så tenkte Dorothea, og så sier George Eliot, but why always Dorothea? Hvorfor alltid Dorothea? Har ikke også Kosabon et indre? Ikke han også ulykkelig? Selv om alle forakter han, og han tynn, og har føflekker, og ikke noe å se på, og så videre, og så videre. Og det gjør hun også når det gjelder synspunkter på et større sånn historisk nivå, som hun spiller ut mot hverandre. Det jo en periode mellom 1829 og 1832 som utforskes i denne romanen. Men alle de tingene som liksom tas opp som viktige, de utspilles i form av konflikter mellom personer.
Og det jo en svær diskusjon av det der som heter The Reform Act fra 1832, som har med eiendomsforhold og stemmerett. Stemmerettsutvidelse, en ganske omfattende diskusjon. Den blir jo diskutert i denne romanen, men ikke først og fremst som en dårlig realist ville gjort, vil jeg si, som beskrivelse, som storpolitisk hendelse. Den flettes inn i lokalpolitiske intriger og kommer liksom fram som konflikt på et lokalt nivå. Mm. Dette er jo, dette kunne jo til forveksling høres ut som litt konservativt anlagt litteratur, historisk roman, drøfting av det mellommenneskelige, søken etter menneskelig godhet, den type evige tema. Men George Eliot var da virkelig også fremtidsrettet, nysgjerrig, politisk radikal, interessert i dialog mellom religiøse og ateister, mellom ulike religioner og så videre. Og alt dette litt sånn mer bråe og radikale, kommer jo også til uttrykk helt mot slutten av hennes forfatterskap, i en roman som du har vært særlig opptatt av, og som på et vis setter et høyst fascinerende punktum for hele hennes forfatterkarriere. Ja, altså hun var jo en intellektuell som oversatte Spinoza og Feuerbach og altså det var ikke småtterier, hun leste jo flytende tysk blant annet. Og så skriver hun denne romanen i 1879 som heter Daniel Deronda. Og den har da fått navn fra hovedpersonen som er oppvokst hos en onkel, han tror det er en onkel i hvert fall, som er engelsk aristokrat, og han blir oppvokst som engelsk aristokrat. Og så er det en annen viktig person der, Gwendolyn, som opplever et sosialt fall, men som også er da den vakre kvinnen. Og forventningen er at disse to skal få hverandre. Det skjer ikke, for i løpet av romanen så oppdager Daniel Deronda hvem som er hans virkelige foreldre, eller hvem som er hans virkelige mor. Altså, denne såkalte onkelen er hans virkelige far, men hans mor er jødisk. Så han oppdager at han er jøde, og så blir han i økende grad opptatt av det jødiske. Og der kommer også klasseperspektiv inn, for jødene er knyttet til et mye lavere sosialt lag. Han trekkes da inn via en lærd mann som han blir kjent med, og dette er fattige mennesker. Dette er folk som ikke er privilegiert på den måten som Daniel er selv. Og det George Eliot gjør, det er jo at hun via Daniel Deronda henter fram en tradisjon som er, og drømmen om et eget land. Altså det er jo så interessant i lys av ettertidens diskusjoner, og romanen slutter med at han planlegger å dra da til Midtøsten for å være med på å planlegge for et eget land for jødene. Og noe av det han sier i denne romanen, når han blir konfrontert med dette, skal du virkelig velge dette framfor å være en engelskmann, så sier han, jeg kan bare lese dette, det er ikke så vanskelig å følge, selv om jeg må lese det på engelsk, denne romanen er nemlig ikke oversatt til norsk dessverre. I want to be an Englishman, but I want to understand other points of view. And I want to get rid of a merely English attitude in studies. Og George Eliot sier selv at hun går fra å være en som synes at dette jødiske er bare ubehagelig, revolting, sier hun som yngre, til å bli enormt fascinert av det, og sier at hun vil utforske dette, at vi engelske i møte med det fremmede og det orientalske, så er vi rett og slett så foraktfulle, og det er en national disgrace, sier hun. Og samtidens kritikere synes jo ikke dette var noe særlig. Det er altså den avsluttende romanen, og nå er vi helt på slutten av 1870-tallet, og det er en roman som taler til vår tid. Et stikkord for hele denne serien med forfatterpodcaster er forfattere som speilet og formet sin tid. George Eliot går inn i vår tid på en ganske så overraskende måte. Mm. Det gjør hun, og jeg synes hun gjør det både når det gjelder hva som er mulighetsrommet for kvinner, hele diskusjonen rundt Dorothias fremtid, betyr det at hun så å si svikter sin oppgave som frigjort kvinne når hun da velger å gifte seg og få barn igjen og ha med både hode og kropp som hun ikke har med i sitt første ekteskap? Eller betyr det at George Eliot sier det motsatte, som jeg tror da, at hun, sier, hun avslutter Middlemarch med å si det er jo alle de som ligger i de gravene som ikke blir besøkt
som har vært med på å forme vårt liv og vår fremtid. Det alle de livene som vi ikke nødvendigvis kjenner til, sånn som hun blir jo sammenlignet med Sankt Katresa til å begynne med. Det de som former de vi i dag, og hun gjør det tilsvarende i Daniel Deronda, via Daniels oppdagelse av hvem han egentlig og hvor han kommer fra. Det på en måte kanskje det som ligger under, som vi ikke klar over selv, som med og former synet på, altså i hvert fall for ettertiden, former synet på hvem vi og hvor vi kommer fra og hvor vi skal. Så jeg synes hun blir ofte anklaget for å være politisk konservativ. Det synes jeg ikke gir mening. Det ikke for enkelt å liksom sette henne i disse her boksene med konservativ eller ikke konservativ. Hun opptatt av hva som former et liv, og hvordan vi blir de vi We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!